Hallo, det er uke igjen, og hjertelig velkommen til en ny fredagssnakkis. I dag så har jeg faktisk tenkt litt på fredagssnakkis sin fremtid. Det jeg har faktisk lyst til å gjøre, det er å gjøre om jeg skifter format på fredagssnakkisen fra video til audio. Det vil si at jeg har lyst til å gjøre om fredagssnakkis til en slags podcast. Og det har jeg faktisk tenkt på lenge. Jeg hørte på et par podcaster. Jeg hørte blant annet på Saft og Svele og Level Backup. Altså podcasten til Level Up. De to pleier jeg å høre. Og så sier meg at kan ikke jeg ha et eget podcast som fredagssnakkis? Det ville vært helt topp. Men hvis jeg skal ha et podcast, så trenger jeg faktisk hjelp av dere. Hvis det er noe av dere som er kjempeflinke til å lage musikk, så kan ikke noen av dere prøve klare å lage en slags eget theme musikk til fredagssnakkis. Ja, for eksempel intern, kan jeg tenke på, for eksempel intern kan være opp i 15 til 30 sekunder, og så outroen kan være i 30 sekunder. Hvis noen av dere har en idé, så kan dere bare sette i gang og lage en veldig bra intro-låt til fredagssnakkis og outro-låt. Men jeg skal ikke starte podcast før til nyttår, så dere har en god tid på å lage en veldig kule filmlåter. Flotte intro- og outro-musikk av fredagssnakkis podcast. Så det lurer ikke også på hva slags innhold vi skal ha i podcasten egentlig. Jeg har tenkt litt igjennom det, og så det jeg tenkte er at jeg kan starte med på, ja, altså, jeg skal ikke ha det her alene. Jeg skal også ha med Martin, som jeg kan spørre ham om han har lyst til å være med som et gjest hos på podcasten, for eksempel. Være med på min faste sidekick på podcasten. Så det ville vært helt topp. Og så ikke minst, så har vi, jeg har bare kommet på to spalter vi kan ha i den podcasten. Det ene, det er ukens tema, der vi kan snakke om tema som er viktig, som er veldig viktig, og så noen forslag til en ukens tema, for eksempel, da, fra dere. Og ikke minst, så er det spørsmål og svar. Så dere kan faktisk sende noen spørsmål på e-post, eller hvis du har lyst, hvis du ønsker, så kan du sende meg en spørsmål på Snapchat. Og så, det trenger å gjøre det akkurat nå. Vi bare tar det da vi skal starte podcasten etter nyttår. Så dere har faktisk under to måneder på å lage en veldig bra låt. Veldig bra musikk til intro og outroen på podcasten, så da får jeg bare ønske dere lykke til. Hvis dere har noe erfaring med å lage musikk, så er det bare å kjøre på. Og så, det var ikke så mye mer. Så jeg får ønske dere lykke til, og så får jeg ønske dere en god helg videre. Det kommer noen videoer til helgen også, så må være glede til det. Ha det bra, folkens, og tusen takk for oppmerksomheten. Jeg beklager ikke blir noe kort fredagssnakkis, men ok, da går vi faktisk på noe her. Er at hvis du har en forslag til en slags spalte til podcasten, så er det bare å skrive i kommentarfeltet under. Så får vi se. Da får jeg si tusen takk for oppmerksomheten. Det blir ikke veldig kort til fredagssnakkis, men det er bare en liten annonsering på min idé å gjøre om fredagssnakkisen til en podcast. Håper dere forstår det. Takk for meg. Tonight we're running on the right track.